Hei, det er mer personlig økonomi, og det er tid for å lære mer om skatt. Først, hva er det som bestemmer hvor mye du skal betale i skatt? Det er det lover og regler som bestemmer. Du slipper å finne det sjøl. Og inntektsskatten blir bestemt ut ifra hvor mye inntekt du har. Det er fullt mulig å betale mer skatt enn du egentlig skal. Da kan du si fra til arbeidsgiveren din at du gjerne vil at de skal trekke enda litt mer skatt. Så gjør de det. Og hvis du betaler for mye totalt sett, så får du tilbake neste år. Og mange syns det er en fin måte å spare på, faktisk. Skatteoppgjør og sjølmelding har dere kanskje hørt om. Det er sånn som voksne må drive med. Men det er ganske snart må du gjøre det sjøl med. Hvis du ikke er voksen ennå. Da blir alt av din økonomi for hele året sett sammen på ett ark, nærmest, og regna ut. Og så blir det regna ut en total sum som du skal betale i skatt. Og hvis det viser seg at du har betalt for mye i løpet av siste året i skatt, så får du tilbake. Hvis du har, og det du får tilbake, kalles gjerne skatt til gode, eller å få igjen på skatten, kalles det. Hvis det viser seg at du har betalt for lite i løpet av det siste året, får du en regning. Så må du betale det tilbake. Det kalles restskatt. Også kalt skattesmell eller baksmell, hvis du har hørt de uttrykkene. Så hvis du har hatt god kontroll på økonomien og betalt rikelig med skatt, så får du tilbakebetalt skatt neste år. Veldig greit. Andre typer skatt enn inntektsskatt, det kan jeg si tre ord om nå. Men så lenge du går på ungdomsskolen, så er ikke det ikke meningen å lære så mye om det her. Jeg bare nevner det så vidt. Du har sikkert hørt om formuesskatt, for eksempel. Eiendomsskatt har du sikkert iallfall hørt om. Luksusskatt vet jeg ikke om det fins egentlig. Det heter iallfall ikke det på fint. Men hvis du har spilt en del Monopol, så har du sikkert måttet betale til det. Så skal vi se på det å regne ut skatten. Det er to måter å gjøre det på. Prosenttrekk og tabelltrekk som skal lære om nå. Prosenttrekk, da er det et prosenttall som bestemmer hvor stor del av lønna di, da er det snakk om trekkgrunnlaget, som skal betales. Og for oss som er sånn i nærheten av gjennomsnittlig lønn i norsk målestokk iallfall, så er det vanlig med en plass mellom 30 og 40% med inntektsskatt. Den andre muligheten er tabelltrekk. Og her er et eksempel på en tabell under her. Et lite utdrag av en tabell. Da ser du det står i en kolonne 'grunnlag', det er trekkgrunnlaget. Og så står det 'trekk' i neste kolonne. Og så er det 'grunnlag' videre i neste. Så 30.100 kroner, hvis det er trekkgrunnlaget i en bestemt måned, så skal du betale 9.294 kroner i skatt akkurat den måneden. Og hvis du har tjener litt mer, for eksempel 31.400 kroner neste måned, så skal du betale 9.831 kroner i skatt den måneden. Så det blir bestemt et kronetall, det er forhåndsbestemt et kronetall. Ut ifra nøyaktig hvor mye du har i trekkgrunnlag. Og det ser oss nå er litt nyttig da hvis du har ulik lønn fra måned til måned. Da kan det være greit, sånn at du ikke plutselig blir trukket mye og har mindre nettolønn plutselig en måned. Da kan det bli litt vanskelig økonomisk å betale regninger og sånn. Så det er litt greiere med tabelltrekk hvis lønna varierer litt. Det var kort forklart de to forskjellige måtene. Jeg skal ta et eksempel på hvordan man regner ut hvis du har prosenttrekk. For eksempel her. Trekkgrunnlag på 28.300, og skatteprosenten skal være 31%. Da er det man kan sette opp en fin liten formel her. Du må ta lønna, det er da trekkgrunnlaget da. Ganger med skatteprosenten og dele på 100%. Da får du altså skattetrekket i kroner. Og hvis jeg tar tallene fra det eksempelet her og putter inn,
28.300 ganger med 31% delt på 100%. Så får du da 8.773 kroner i skattetrekk. Akkurat den måneden. Og hvis du kjenner igjen dette her oppsettet fra en tidligere video, så er det fint. Og denne uttrekningen her da, av skattetrekket, det putter du inn på den røde linjen her med skattetrekk. Så det er et par andre ting du må få på plass først, og så regner du ut da skattetrekket på den røde linjen. Og så kommer du ut med fornuftig nettolønn forhåpentligvis. Det var prosenttrekk. Et eksempel på hvordan en tabell fungerer, det nevnte jeg nå når jeg viste tabellen på forrige bilde. Hvis du for eksempel har 31.900 i en måned i trekkgrunnlag, og så har du den tabellen her, da må du lete deg fram på tabellen. Hvor finner du 31.900? Og det da hvis du har mellom 31.900 og 31.999. Altså i det intervallet der. Hvis du bykker over på 32.000, så blir det 32.000 i tabellen. Her en rød ring rundt det tallet, trekkgrunnlaget, og da står det ved siden av 10.038 kroner skal du betale i skatt. Denne tabellen her ser oss går fra 30.100 til 32.500. Det altså tabell 7100. Så har du mindre enn det, eller mer, så må du ha en annen tabell. Enkelt og greit. Og der finnes mange tabeller. Da det bare helt til slutt å sjekke om du har fått med deg noe i denne videoen her. Vet du hva for to måter som vanlig å beregne inntektsskatt på? Hvis ikke, så anbefaler jeg å se gjennom videoen en gang til. Kan du å regne ut skatten hvis du får vite trekkgrunnlag og prosent? Igjen, hvis ikke, ta en liten ny runde med videoen, og så skipper du fram til den biten som handler om det, og så bruker du et minutt til på det. Til slutt så vil jeg bare advare litt mot hva som kan skje hvis du prøver lykken og prøver å lure skatteetaten og lovene som gjelder der. Det går ikke bra.